Studiestarten på UiO begynner 10. august. Dette er da en dag du møter opp, får en faddergruppe og blir registrert, hvor du kommer til å møte andre nye studenter og håndplukkede faddere som kommer til å veilede dere gjennom en hyggelig uke, og hvor dere kan bli kjent med UiO. Og det er da selvfølgelig forventet at alle kommer til å møte opp, så hvis du ikke kan møte opp, så burde du gi beskjed til UV-studiet på. Når det da gjelder spørsmålet «Hvor skal jeg møte?», så kommer dette her til å variere fra program til program, men det blir lagt til rette for at det kommer til å være en fysisk studiestart, så man skal da møte opp på campus. Men de forskjellige tidspunktene og stedene de forskjellige gruppene skal møte, blir lagt ut på UV sine nettsider, så følg med der, og så er du klar til studiestart i august.